grønnsaker med helt ulik koketid. De blir ferdig samtidig. Brokkoli og blomkål er gode sammen og hver for seg. Del blomkålen i halvparten så store buketter som brokkolin, og kok eller stek i cirka 3 minutter. Lag en hvit saus, så spiser barna enda mer grønnsaker. For flere tips og oppskrifter, sebama.no.